Martin Lepperød. Ja. Takk, velkommen. Takk. Ja. Ja, det overtenning der. Armen i været og... Men vi skal, du har et nytt program, Førstemann på NRK. Det helt riktig. Vi skal komme tilbake til det. Først vil jeg ta opp, du viste meg noe før vi rett og begynte å lufta. Ja. Forsida på VG i dag, bildet av deg, hvor det står «Viste penis i bryllup». Det helt riktig. Ja. Jeg angrer. Ja. Ikke for at det viste penis i bryllup, men jeg fortalte historien til... Jeg glemmer, jeg er så vant til å kunne sitte i sånne her type format og prate og ha det gøy. Som ingen hører på. Ja. Det er trygt rom. Ja. Og kose meg med historier, og så glemmer jeg at når du forteller ting til, eller jeg var på Harm og Hegseth talkshow deres, så var det veldig hyggelig. Hva er det du ler av? Det er to flotte gutter der. Ja, det er flotte gutter, men du skal ikke sitte der. Kjempestemning. Nei, jeg skal ikke sitte der, nei. Fy faen, det er sjelden jeg føler meg så ikke på hjemmebanen min, på en måte. Ja, det er faen med bortebanen. Ja, det er bortebanen, ja. Ja, bortebanen var det ordet jeg lett etter. Nei, jeg fortalte historien om at jeg flashet mitt bryllup. Jeg flashet jo alle gjestene under middagen. I ditt eget bryllup? Ja, i mitt eget bryllup. Reiste meg på stolen under middagen, og så dro jeg noen buksa, og så kjørte jeg helikopter. Gjorde du? Ja, jeg gjorde det. Din syke ja. Satan! Det var 100 stykker der. Masse tanter og onkler og sånne ting, som de syntes ikke det var så gøy. Jeg glemte også at lillebroren til Maren, som var da 8, satt 2 stoler ved siden av meg. Åh, tenk deg brent seg fast på tidningen, altså. Det er politisak, det. På papiret, ja. så er det ulovlig blotting det er gjort. Blotting til barn. Men, hva, kan du bare... Altså, men når jeg forteller det, ikke sant? Her får jeg fortalt hele historien på en måte, ja. Så det virker ikke... Men når det kommer et bilde av meg på VG, hvor det står «Vise penis til bryllup», det er for mye. Jeg synes det her er verre enn «Vise penis i bryllup». Nei, synes du? Når jeg får vite backstoryen at du synes en 8 år gammel gutt der, det er ditt eget bryllup, og du tenker «Nå vil hele familien min se kukken min, så jeg skal kjøre helikopter som en takk på min største dag». Og det verste er at jeg har egentlig ikke... Altså når tissen min er slapp, så er den egentlig ikke stor nok til å kjøre helikopter. Nei, for det var min neste spørsmål. Ja. Har du veldig bra jern? Nei. Så det blir sånn bare rask opp og ned flapping. Det er bare sånn tomannshelikopter. Ja. Fra Oslo til Palmesus. Ja, det er sånn helikopter små barn setter seg i, og så putter du på mynt. Sånn leke, sånn helikopter er det. Det er ikke sånn Black Hawk. Nei, det er ikke noe fett helikopter der, altså. Ja, nei, jeg skammer meg selvfølgelig. Jeg må begynne å faktisk tenke over ting jeg forteller nå, jeg. Det er gøy, før vi gikk på studiet bare, faen, jeg er 30 år. Nei, det går ikke, altså. Altså, jeg tenkte på konsekvensen av det. På et eller annet tidspunkt skal jeg jo ha barn, jeg også. Når mitt barn blir gammelmeldt nok og skjønner konseptet, offentlig person, at jeg må si kjendis. Pappa! Jeg kommer så dårlig ut hver gang jeg er på søk og sak. Og han søker opp mitt navn da på Google med venner. Han skjønner at pappa er en stjerne. Det er en svær stjerne. Og han søker opp navnet mitt med venner, så popper jo alt der opp. Nå begynner jeg å få tenke sånne konsekvenser av... Hva jeg legger igjen, altså. Men du må jo ha alt det sykeste bryllupet, for du har jo fortalt, kan du fortelle den historien om under vielsen? Det var voldsomt, ass. Når din gode venn Steinar Hallert, altså komiker, mannsfatter, skuespiller og podcaster, eller bakka, reiser seg opp og forteller det. Altså. Allerede her har vi på en måte syndet litt før Steinar drar på. Det var jo en vakker solskinsdag oppe på toppen av fjellet. Og så har jeg spurt vennen min som heter Simon. Jeg må bare si at folk som hører på det her vet ikke, men du har noe inne i helvetes øyekatar. Ja. Det ser ut som jeg sitter og snakker ikke med sånn altså demonhelvete. Du ser ut som en jenta i faen en exorcist. Altså det ser ut som det er helt jævlig. Du er så støgg nå at du skjønner ikke. Men det er ikke bra med utgangspunktet jeg hadde. Trengte ikke noe som gjorde å være sløggere. Ja, jeg må bare anerkjenne. Å ha øyekontakt med deg nå er litt intenst, for det ser ut som du har på et filter over øya. Ja, men jeg kan se ned mens du forteller en historie. Vær så snill, ikke se på meg. Ja, greit. Det ble mye verre. Okay. Nå ser det mye verre ut. Jeg har spurt en venn i bryllupet mitt, som heter Simon, som er skuespiller.
om han kan være prest. For jeg og Maren har gifta oss før bryllupet i hemmelighet. Åja. Sånn at vi skulle slippe å ha en foran 100 stykker, ha en person som ikke egentlig kjenner oss ja, ja. Til å vie oss og det greiene der. Så det er en fin tanke. Ja, jeg synes også det var mye hyggeligere. Ja. Så vi snakket på rådhuset, ble gifta oss der med en liten gruppe mennesker, uten at liksom foreldre, tanter og alt som visste det. Og så når vi da skulle vie oss, så satt jo liksom 100 stykker og var sånn, hvor er den, hvor er presten eller han vikslerne eller når kommer den? Mm. Og da går Simon, min venn, frem, og så sier han til alle at dere vet ikke det, men brudeparet har giftet seg fra før. Hvor det ble altså, litt sånn filmet sånn, hva er det han mener? Og de tantene her synes ikke det var noe hyggelig. Nei. Og noen foreldre synes også heller ikke dette var så hyggelig, fordi da får de ikke på en måte, det blir jo snytt for opplevelsen. Og så har... Men hvordan, kan jeg bare spørre før du går videre? Mm. Det er en liten, bare de nærmeste på rådet, så er det ikke foreldre der? Nei. Jo, faen, det var enda sårere enn det. Okay. Bare moren til Maren er der. Har du hørt foreldrene dine da? Hva faen er for noe? Ikke mine, og ikke faren til Maren. Han må jo føle seg backstabber. Ja, den er beina her, ass. Den er, det er ekte hardt. Og så er vi da forloverne da, mine og Maren sine. Så vi er en bitteliten gjeng. Men jo, han Simon går frem og skal vie oss. Da tenker han at for å ikke, siden det er første gang han er prest, for å ikke ekskludere noen, så skal han blande litt av alle religioner. Så han starter hele greia med å si shalom og ta... Og jeg vet ikke om det er greit i det hele tatt. Svarer nei. Ja, svarer nei, ja. Og ta på seg sånn, hva er det heter den, de hattene? Ja, hva faen heter de sånn jødiske hatt? Kasper, hva heter det? Han googler. Faen, nei, vi kan ikke til hver tre stykker som ikke vet det her. Jammuka, er det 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 heter? Jammuka heter det ikke? Kipa, ta på seg en kipa. Og prestekrage, sånn stor. Og så blander han inn alle religioner. Altså allerede her er det sånn, hva faen er det som skjer? Hvordan kommer islam inn i bildet? Jeg vil ikke. Jeg har bevisst bare tatt med disse to elementene. Det skal ikke være noen flere VG-overslag nå. Og så kommer vi til punktet hvor da Simon presten sier nå, hvis dere har noe imot at disse to gifter seg, snakk nå eller for alltid, vær stille eller noe annet. Da er vi jo 100 stykker som sitter der, og så reiser Steinar seg opp, og du kjenner jo Steinar litt, han snakker jo jævlig sakte og keitete, og han er usikker i hele vesenet sitt. Han reiser seg opp, og så sier han, og der får jeg på ekte litt panikk, sånn, nå har jeg følelsen at Steinar er for full. Altså det er det som skjer, jeg visste ikke at det her var visst planlagt sånn halvveis med gutta. Ok, ja. At han skulle gjøre et eller annet. De visste heller ikke helt hva han skulle gjøre, men et eller annet skulle skje. Så reiser Steiner seg opp, og så sier han at Maren, før du sier ja nå, så vil jeg bare at du skal vite at Martin har gjort overgrep på meg. Og så blir det helt stille. Han lar den henge. Fy faen. Jeg ser at Maren er sånn, hva skjer? Og så får jeg følelsen at nå ødelegger du dette vakre øyeblikket her. Hva faen er planen din? Og så forteller han, jeg tror han bruker 5 minutter på å fortelle historien om da vi var i skogen, jeg, han og et par andre gutter, 18 år. Steinar blir så full at han svimer av. Altså han blir helt blackout, bare han er ute. Da er vi jo i skogen, så vi tar speilreflekskamera hans. Og så klever han alle klærne, og så henger vi han opp i forskjellige positurer og tar bilder av han. Og da er det snakk om sånn, la oss se hvor langt bak vi kan få beina bak hua hans. Og så putter vi kvister i rumpa og tar bilder av det. Og vi hang han fysisk opp i et tre. Sånn, nei, over en sånn ganske sånn halvveis stor tre, hang han over der, naken, og tok bilder. Og så, ja, og her var det egentlig det støggeste, men det hadde begynt å regne, og det var min sovepose som lå utenfor teltet. Så når vi la Steinar inn i teltet igjen, så la han inn i den våte, og så fikk jeg den tørre.
For en slange. For en slange. Så når Steinar våkner dagen etter i klissvåt sovepose, og han er naken, så er han sånn, hva er det som har skjedd? Og så er det jo ingen som vil fortelle, for vi også blir sånn edru og skjønner at sånn, det gikk litt langt. Så han tar bare med seg det kamera hjem. Han finner det kamera noen år etterpå. Han har ikke sett på det kamera. Det var vi som fortalte ham hva vi hadde gjort noen år etterpå. Da viser det seg at eller han sa at jeg skulle ønske du fortalte meg det, for det var pappa sitt kamera. Nei. Så faren til Steinar har gått igjennom de bildene. Altså har han ikke turt å si det til Steinar. Så han har bare slettet det og latt som det aldri har skjedd. Tenk å finne bilder av sønnen din henge over en grei naken med kvist i ræva. Og så spurte sønnen din, var det hyggelig på tur? Ja, det var gøy. Vi drakk vin og fiska litt og koset oss. Men hele den jævla historien forteller han da foran 100 stykker. Og så avslutter han å spørre, Maren, vil du fortsatt gifte deg med Martin? Så sier Maren ja, og så fortsetter vi. Det er det. Og så må vi bare alle late som om det ikke skjedde. Men hvordan altså, hvis tanter og sånn ble irriterte for at dere hadde gifta dere, ja. Hvordan reagerer de på det her? Nei, de snakket ikke om det. Nei, de gjorde ikke det. Nei, ikke ett ord ble nevnt om det her. Ok. Ja. Jeg ble, men det, i sånn at de, jeg føler de glemmer det når vi etter vielsen står og skal drikke champagne. Legenden Jørnis får hele bryllupet til å se på han ta backflip på gresset. Han tar en hel flaske champagne for seg selv, drikker seg dritings, og jeg husker vi hadde, altså Jørnis var det morsomste mennesket på det bryllupet her. Vi står en stor gjeng i sirkel og prater, og så plutselig hører noen at det renner vann. Blir han, faen, så skjer nå? Så ser han ned, da har Jørnis bare tatt ut kukken og står og pisser på gresset og så later som ingenting. Så jeg, hva gjør du? Jeg måtte pisse foran tanter, alt mulig. Så de så kukken hans? Ja, ja. Ja, ja. Jo... Og så tar han backflip igjen. Han var helt rå. Han var helt rå. Jeg husker det var, jeg tror Ole så la ut det på storyen sin at hvis du ønsker en, hvis du ønsker en forlover, så tar alle oppmerksomheten. Ta med Jørnis. Ja. Men det var veldig deilig å gjøre der, fordi det blir litt mye oppmerksomhet, så det var deilig at han tok litt av plassen. Men han krasjet hardt etter maten, det gjorde han. Det er en av videoene som lå ut på nettet vår, fra bryllupet ditt, hvor det er sånn Jørnis blir eskortert ut fra lokalet. Ja, det skjedde et par ganger. Ta en pause. Ja, han fikk noen timeouts. Det er det sykeste bryllupet jeg har hørt. Ja, det eskalerte bare noe så jævlig, altså. Ja. Den vondeste følelsen jeg fikk var, for vi hadde åpen bar, det stedet vi skulle gifte oss, sa sånn, det er cirka så mye det kommer til å koste, og så hvis det er åpen bar, så ligger det snittet på det her. Så vi har liksom et ish regnestykke. Når vi hadde band der, når de var ferdige å spille, så kom eieren bort meg og sa han, faen, gratulerer. Hva er det for noe? Dere har slått drikkerekorden i baren. Ja, men, nei, det er aldri ingen, det er ingen fester som har drukket så mye som dere har. Ja, ok, den regningen der, det er, du må ikke si det til meg nå. Det er klart du blir harm og ekset da. Nei, helvete, det er klart jeg må ned til harm og ekset og prate litt. Å, fy faen, så gøy. Å. Men hvordan var det som, har du noen liksom, hvis du har vært på familieselskap etter i dag, har du som en onkel noe som tatt av de siden og bare sånn her, eller sånn her, det helikoptergreiene, Martin, det var ikke greit. Nei, det er jo det som er vondest da, at det tulles ikke med en gang. Nei, for det er bare det, sånn her, Martin. Ja, det er bare la... Det, liksom, hvis du fucker opp og folk tuller med deg, så er det på en måte tilgitt. Ja. Men når det ikke nevnes, altså det er ingen som sier noe om det, og jeg tør ikke å ta det opp. Nei. Og nå er det jo et år siden vi gifta oss. Ikke en gang har det blitt nevnt. Og når det først skal nevnes nå, så er det et bilde av meg i VG hvor det står «Viser pikken til hele bildet». Så nå sitter også tante for det. «Ah, nå er den ute i media og prater om nå?» Fy faen. Det blir for dumt. Du får passe deg at du stress siden du åpner. Det er det lille sushelikopter der.
Men det er jo ditt, altså, det er jo på en måte ikke nærheten av det samme. Jeg har jo liksom, jeg har drit med sånn ordentlig ut i et bryllup i gang, ja. Det var ikke mitt bryllup selvfølgelig, men det var sånn, det var i sommer. Så det er så flaut det, ja. Hva var relasjonen til de? Nei, en av mine beste kompiser, ja. Som er liksom min nærmeste vennegjeng, som skal gifte seg da. Og han har liksom alltid vært i en sånn stor vennegjeng da. Men så har liksom, begge vi har fått barn, da, så har vi liksom blitt nærme, veldig mye nærmere de siste årene da. Ja, dere to? Ja. Ja. Så, og har liksom blitt kjent med samboerne, som er veldig hyggelig og hele pakka. Så de har liksom prøvd å gifte seg da, siden lenge før covid, men så har blitt avlyst 3 ganger. Mm. Jeg har ikke vært invitert gang 1 og 2. Åja, så ble du nummer 3? Så ble jeg gang nummer 3 da. Mm. Ikke sant? Så vi har liksom kommet nærmere sånn. Ja. Og det er veldig hyggelig at jeg blir invitert til bryllupet da. Og så er vi, sitter vi der, og så, du kan se for deg hvordan det går under middagen da. Det går litt hardt flaskekjøret går. Og så er det brudvalsen, og da ser vi på den, og så skal alle danse. Da setter jeg meg med en annen kompis av meg, og så sitter vi bare og drikker cognac. Og så kommer folk og sier sånn, bli med oss, og bare nei, nei, nei. Vi skal ikke danse. Og så er det sånn, ja, men ta litt vann da. Nei, jeg er ikke homo. Så, det er liksom der da. Men det skjer noe. Ja. Hvertfall når man får kone, jeg fuck off. Ja, tror du ikke jeg kan drikke, eller? Ja. Og det er det siste jeg husker. Nei, nei. Og da våkner jeg dagen etterpå. Ja. Da har folk finnet meg utenfor det teltet der bryllupet her. Med buksa på knæra i mitt eget spy. Og da har gutta dratt meg inn, pakket meg inn i tepper, og kjørt begravelse for meg i bryllupet, og lagt meg i sånn begravelseposisjon, og pakket meg inn. Og jeg er helt borte, jeg har ikke øye, og jeg er helt hvit i ansiktet. Og så ligger jeg sånn, og så har folk tatt bilder og tatt selfie med meg og sånn. Og da er klokka 11. Og, ja, det er for tidlig, ass. Ja. Det er for tidlig, ja. Heldigvis så var du ikke homo, da. Nei, ja. Må se positivt på det. Og da er det sånn, heldigvis da, så er jo, jeg har vært sammen med Marte i så mange år, så hun er sånn, de er sånn, Marte, du må ta med han hjem. Nei, han får bare ligge der. Jo, ja, men det merker jeg altså. Ja, så det var veldig bra. Men da ligger jeg da, inne i det lokale, som en sånn død souvenir da, i 4 timer, og folk går forbi, og det er han som ble invitert nå siste gang, ja. Han som ikke ble invitert de 2 første gangene. Jeg tok med han nå, ja. Det var en god idé. Ja, det skulle jeg aldri gjort. Så jeg, da hadde jeg så fyr lang. Altså jeg hadde så dårlig samvittig dagen etterpå. Men så ringer jo heldigvis han kompisen meg og sier at jeg tror ikke han egentlig synes det bare var gøy. Men han sa til meg at han bare synes det var gøy. Så hadde han et sånn lite stikk sånn en måned senere vi var på en annen fest. Og så han, ja, det ble litt dyrere i bryllupet. Det var jo en del ting som måtte på rens. Skulle hun hadde jeg ligget spiddende masse duker. Da er det bedre faktisk at han bare, du betaler for rens. Ja. Fordi ofte hvis du har gått på en sånn smell, så er man bare sånn, ja, la meg gjøre opp for meg det minste. Ja. La meg betale litt for den rensen. Jeg foreslår ikke å betale for rensen. Han vil ikke det? Nei. Nei, fuck han. Ja. Men jeg synes jo at akkurat det scenariet her, så synes jeg du, her synes jeg ikke du skal ha så mye angst. Okay. Fordi angsten burde komme hvis du våkner opp dagen etter, og så får du høre sånn, nei, du slang jo brudgommen i veggen, du prøvde å ta ved trommesettet til trommisen, og begynte å slåss med svigefar. Ja. Da skal du ha angsten at du bare har dæva litt på slutten der. Ja, ja, ja. Men det tror jeg også sier noe om ditt forhold til fyllangst, at du må slenge bruden i veggen for at du skal få angst. Skal ikke ha noe angst for å slåss. Nei, du skaller han i svinget. Ja, da kan du kjenne litt på det. Ja, da skal du få lov. Skal du få lov å kjenne litt på det. Ja, så, men, nei, men jeg har ikke visst pikken, da. Men, nei, og det... Men du er jo en naken fyr, da. Jeg føler du har vært masse naken på TV. Jo, jeg har det. Og så er det jo irriterende hvor lenge det skal sitte. Ja, men det hjelper ikke. Da. Nei, jeg vet det. Og det er for nå har jeg jobbet... sist jeg var naken, det er en god del år siden, så jeg roet ned nakenheten, for det ble så mye, det var så mange, bare Martin kan jo kle av seg, så, ja, men nå, jeg kan ikke bare kle av meg, jeg må finne på noe annet. Og så har jeg jobbet hardt for å ikke være han som kler av meg hele tiden, men det ryktet sitter i, og nå kommer det pikkregnet, så jeg slipper faen ikke unna. Men det sånn, for jeg tror folk har det sånn der, hvis de tenker på deg, så ser de deg
i noen kroker, halvnaken på P3-aksjonen. Tror du ikke det? Jo. Det er i hvert fall høyt oppe, tror du ikke det? Det var noen slags gjennombrudd, ja. Dessverre. Dessverre så var det min måte å komme inn i bransjen på, ja. Nei, helvete. Men klarer du å styre deg i, når det er åpenbar? Når, basert på den historien her, så nei. Men nei, jeg klarer ikke det, nei. Jeg, hvis jeg får høre at det er fri bar, eller sånn, nå er det bare så drikk og kostre, så er jeg nervøs noen dager i forkant, ja. Ja, jeg vet jo hvordan det der ender, ja, som regel. Altså, det blir jo... Altså, det er ikke alltid jeg... Men det som jeg er glad for, da, er at jeg er god dritings. Du er god dritings? Ja, altså, jeg blir aldri sint eller aggressiv. Jeg blir bare glad. Ja, og jeg har en god egenskap. Ja. Ja. Så det er aldri sånn der... Ja, det er veldig sjelden at jeg har lagt jævlig dårlig humør, eller dårlig stemning, da. Ja. Det er mer at jeg har tatt for mye plass og sitter og ledd meg hjert og skriker og... Det er den plassen jeg begynner å kjenne litt på nå. Ja. For jeg tar jævlig mye plass. Og jeg tror jeg er helt legende rundt det bordet jeg sitter på, og jasser og kødder og sånne ting. Dagen etter så er det sånn, kan du ikke la noen andre prate? Har Marte sagt det der før? Ja, hun har hintet. Marte også hintet det. Hun har hintet det, altså. Det er gøy at du styrer seg og forteller historier, men det har vært hyggelig å høre fra andre også, da. Ja, og så er det ikke noe, jeg har ikke noe mellomting, føler jeg. Enten så tar jeg for mye plass, ellers er jeg helt nøytral. Du, det er akkurat... Jeg har samme problemet. Jeg klarer ikke mellom. Sånn som hvis jeg er med masse folk jeg ikke kjenner. For eksempel, før jeg har fått til meg masse alkohol, hvis jeg er bryllup eller sånn til venner av Marte, sier ikke en dritt. Nei. Bare står der, liksom, kan være en fyr som forteller, en lege som forteller om at han opererer åpen kirurgi, hjertekirurgi på barn. Og så har han noe å si til det. Nei, det er fint det. Så bra, faen. Ja, og så kommer jeg med gutta, og så er det en av gutta som liksom har klart å sykle ut hendene på styret, og så sånn. Det er helt latterlig. Ja. Det beste historien jeg ble, var det som forklarer sånn gutta-stemning på det. Så det er hvis gutter blir satt i grupper, som er det sånn verste, sånn der, var, jeg har en kompis som spilte fotball, han gikk på NTG Kongsvinger, og så hver mandag, så gikk de gjennom resultatlistene til alle utøverne i klassen. Så var det sånn fotballaget, og så var det sykling, og så var det noe skyting og sjakk, eller hva faen det var for noe. Og så var det da Kongsvinger 2 slår Jerv 2 4-2, og så står alle med og så er det Sondre Holst Enger tok gull i U23-VM i sykling. Det er så rassørd! Faen, altså. For det møkka folk. Ja, Jesus. Har du drivende idrett, eller? Ja, jeg har det. Jeg har ikke le allerede, da. Du, jeg var for ekte. Jeg var nei, jeg nekter å tro, altså, det neste sier her. Tror du ikke på meg? Nei. Uansett hva? Jeg var møkko i basket. Nei, du var ikke møkko i jeg basket. Jeg var møkko i basket. Ok, men Martin, du var ikke møkko. Jeg var møkko i basket. Treneren Du spiller elitserie i Norge, jeg er ikke møkko i basket. Ok, jeg er enig. Ja. Jeg var ikke møkko i basket. Basert på nivået som var i Norge, så var jeg ganske god på den tiden vi spilte. Ja. Så du var blant 16-åringene på, Nesodden. Ja, ja, ja. Da var du god. Ja, men vi spilte jo i A-serien. Ja. I Oslo og Akershus. Vi spilte mot Ammerud og hele Oslo, og dro opp de Bergen og spilte sånn. Tredjeplass. Ok. Ja, ja. Det var høyt opp, ja. Altså, du var en, ja, ok, da var du... Ja. Men møkko. Altså sånn... LeBron James, han er møkko i basket. Ja, ja. Rolig nå. Fann, om vi skjønner hvem som sitter og prater her, da. Det gir meg motstand på det der. Men jeg var helt insane god. Frem til alle andre også hadde kommet i puberteten. Ja, ok. For jeg var dobbelt så høy som alle andre i 7. klasse, når jeg begynte å spille. Da var jeg, fy faen, jeg var legende. Ja. Og så plutselig ble alle andre høye. Og så skjønte jeg sånn, ok, det var bare det var høyden jeg hadde her. For du var en jævel som hadde skjegg i 8. klasse? Ja. Ja, ok. Mm. Ja. Mm. Så jeg var basket, jeg spiller, men grunnen til at jeg begynte på basket er jo den... såre fotballhistorien som veldig mange har, hvor de faller fra. Ja. Fra jeg spilte fotball, jeg måtte spille forsvar, selv om jeg ikke ville det. Og jeg fikk ikke være keeper når vi trente, fordi folk mente at det er urettferdig at han ene dekker hele mål.
Det er det slemmeste noen har sagt til meg i hele mitt liv. Jeg fikk på ekte ikke lov til å være keeper i skolegården. Ja. Så Urefeid, han dekker jo alle målene. Så forsvar. Og så fra 7. til 8. så husker jeg at vi skulle lage ett sånn Nesodden 93-lag. Så de topper. Og da er man på liksom prøvespilling. Da, og den opplevelsen av å komme, for det var på fredag, og så i løpet av helgen skulle man bli ringt opp. Opplevelsen av at man kommer på skolen på mandag, og alle gutta blir ringt opp, og står og prater om det, og så vet jeg at nå kommer det spørsmålet til meg snart, jeg har ikke blitt ringt opp. Og så finner jeg ut at tvillingbroren min er ringt opp. Å fy faen. Har du ikke sagt det til deg? Jeg tror han har fått beskjed om mamma, ikke si det til. Vi må vente for å se med Martin. Ja. For det er mye bedre at Martin får den slengte trynet på skolegården. Ja. Og igjen, du er sånn 8.-klassing, når til og med de skjønner at dette må vi ikke tulle med, for dette er så sårt. Ja. Sånn at alle blir sånn, ja, men du er egentlig jævlig god. Bare litt uflaks. Dekker vel mål. Du dekker vel mål. De bare kan ikke tale med meg, fordi du er for god keeper. Og da var du sånn, da skal jeg bli insane god i basket. Ja, hoppa inn der. Men altså, når du ikke kommer med på fotballaget som keeper, ikke reservekeeper, 8. klasse en gang, fy faen så dårlig gjort, ass. Da, men da er du også jævlig dårlig, da. Og dårlig, ja. Og ordentlig dårlig, ja. Jeg kunne redde ballen hvis den kom rett på meg. Ja. Det var det eneste. Men hvor feit var du? Feit. Ja. Var vel oppi over 100 et eller annet sted der, da? I 8. klasse? Ja, 8. Begynte jeg vel nærmere, da videregående, så eksploderte det mest. Okay. Ja, for da spilte jeg bare bass, og satt og spiste lasagne. Da hadde du gitt opp basketen da? Ja. Ja, okay. Det var, basketen holdt meg i sjakk, og så når jeg begynte på videregående, så slutta jeg på basket, så var det ikke noe idrett, og da satt jeg bare spilte dårlig, og det er helt sjukt hvor lenge jeg har spilt bass til å være så dårlig, altså. Okay. Spilte dårlig bass, og dro på meny og kjøpte lasagne. Den er god, da. Ja, den er jævlig god! Og så ble jeg smellfeit, altså. Ja. Men du var feitere, altså det, nå er du ikke feit, nå er du bare litt kraftig. Ja, det har jeg altså hørt hele. Det er det styggeste man kan si det. Ja, jeg er jo kraftig, jeg er jo. Sånn. Nei, to litt feite gutter. Ja. Men, så du var større da enn du er nå, da? Ja, mye. Ja. Men det løsna egentlig den beste perioden, at det gikk bort uten at jeg prøvde på det. Det var når jeg begynte på folkeskole. For mye av det går jo bare på å være litt mer aktiv, og så spise regelmessig og spise litt sunnere. Så når jeg da fikk servert mat 3 ganger i døgnet, og du får dette er porsjonen din, spis det. Så det er ikke sånn at jeg trengte noe mer. Jeg spiser for jeg kjeder meg, vet du. Det er det som er problemet. Ja, på kvelden. Ja. Det er det verste. Jeg har ikke sjans, jeg må gå og legge meg, altså. Ja. Det er helt jævlig. Hvis jeg vet, sånn som på lørdag som kommer nå, så har jeg ikke noen planer. Nå har jeg hatt så mye jobb hver helg, så jeg har liksom bestemt at lørdag skal jeg ikke gjøre en dritt. Da vet jeg at jeg kommer til å spise middag, og etter den middagen, så kommer jeg til å begynne å... Jeg vet det, at jeg kommer til å sette på en film, og så begynner jeg å kjede meg, og så kommer jeg til å spise lasagne. Ja. Det er helt jævlig, og jeg vet at det kommer til å skje. Men jeg tror hvis jeg hadde lagt meg klokka 10 hver dag, da hadde jeg gått ned 15 kilo i løpet av en måned. 100%! 100%! Ja. Fy faen, hadde jeg bare lagt meg før jeg begynte å kjede meg, hadde vært så slank, jeg. Ja. Og altså, hadde jeg ikke drukket øl, sixpack. Ja, 100% sixpack. Ja. Ikke snakk om en gang. Bare glatt som faen. Det er helt jævlig. Ja, for det første så er det jo, når du spiser rett før du skal legge deg, så i hvert fall noen mener da at altså, kroppen får ikke noe tid til å fordøye det, så gjør det feitere, du sover dårligere, og du våkner med sånn her uggen følelse. Du vet den følelsen, hvis du har skivet deg et brett med lasagne der, klokka 11 der, nå skal du legge deg, du føler deg ikke fresh når du våkner da. Nei. Så er det sånn bare trippel helvete der, da. Der, ja, jeg tror... I snitt så har jeg våknet mer utslitt etter å ha sovet enn uthvilt, på en måte. Og det er ordentlig slitsomt. Det verste følelsen i verden er når du ikke har vært på fylla, men du våkner opp fyllesyk. Ja. Så bare, åja, nå er jeg flink og la meg i elvedraget, men jeg har fått straff. Ja. Ja, og det er den jævla lasagnen. Mm. Når jeg må flippe puta, fordi den er svett på den ene siden,
er det noe gærent, altså? Vet du hvor feil jeg føler meg der? Du vet når du vil ha en pute på magen, du, liksom, du ligger på siden, og så vil du ha en sånn pute, for du bare føler deg så feit, så du vil liksom ligge... Klemme pute dine, ja. Klemme pute dine. Mm. Og sånn her, vi har en sånn gravid pute hjemme som Martha brukte når hun var gravid. Så det jeg bruker på natten, hvis jeg har liksom skyldig med noe på kvelden, ja, så ligger jeg liksom og holder rundt den og presser den inn til magen, så for å ikke føle meg så feit. Ja, men det er noen posisjoner i kroppen, sånn som hvis vi er på stranda, så tillater ikke jeg meg å sovne på sidelengs på den madrassen vi ligger på. Nei. For da ser man hvor mye flesk som er der. For da velter bare. Ja, den veltingen, den kan jeg ikke tillate at noen får se. Så jeg har, og dette er sånn triks jeg tror, altså slanke mennesker skjønner ikke, the struggle med sånn, jeg ser venner av meg som er helt, helt slanke, kan sitte hvordan de vil. Ja, ja. Jeg må hele tiden konse på, skal jeg sitte på rumpa på gress og i baris, da kan ikke jeg synke ned. Nei. Da må jeg rette meg opp. Da blir det trekkspillet bare. Ja. Ja. Jeg har ikke gått i baris på 2 år, jeg tror. Nei, det er trist, ass. Uten å kredde. De snakker ikke nok om det her. Vi må ha en annen som kommer ut og prater mer om ikke the struggle med å være, for det er forskjellen. Hvis man er sånn bælfeit, så, da er det mer sånn kroppspositivisme, man får lov til å gå ut, og så er det sånn, ja, men det her er det noe, og du er tøff som, men hvis man er sånn som oss, sånn chunky, det er det ingen som prater om. Ingen. Hvor ydmykende det er. Ja, det er verre, det. Ja, skal vi gå og spille, ta litt enspretten? Ja, da må jeg ta på t-skjorte, ja. For hvis ikke så disser ting, og jeg har ikke noe lyst til at kona mi skal se det. Nei. Forferdelig er det. Ja, ja. Det var snarere, det er nesten sånn at jeg har lyst til å ha med t-skjorten når jeg skal ha sex. Ja, jeg har skjønt konseptet av lys på eller av. Ja. Jeg har hele tiden tenkt at det er vel ikke noe, du kan bare ha det alt på, men ta det, det er bedre av. Gjerne av. Gjerne av! Ja. Dyne over. Ja. Dyne er fra skulderen ned. Og du har lyst til å prøve den posisjonen? Nei, for da ser du ned på, det. Ja. Eller stakk. Hva faen. Jeg så en sketsj som traff meg, som var så jævlig med akkurat det her, kollektivet. Jeg har aldri sett en sketsj som jeg har kjent meg. Du husker kollektivet? Nei, kollektivet med Fritjof og Jakob Skøyen og Sess og sånn. Jeg så aldri det. Ja, ok, greit. De har det var han, Sebastian, nå husker jeg ikke etter han, som også er litt lubben. Han lagde en sketsj om akkurat det her. Det bare masse scenarier som jeg husker sånn at det her, jeg har aldri... Humor har aldri truffet meg svart før. Okay. Hvor som lubben kan man kjenne seg igjen i situasjonen hvis man, det er ett kakestykke igjen, og så sitter alle sånn, åh, nå er jeg mett. Espen, du orker det. Ja. Du orker det siste kakestykket. Den, vet du hvor mange ganger i livet jeg har fått høre? Ja, men Martin, du er stor gutt, du tar den. Jeg blir da mett som alle de andre, jeg også. Hva faen er det her for noe? Ja. Men det kan jeg alltid få. Jeg får komme for skjene hvis jeg spiser hos svigmor, middag der. Og så er liksom alle ferdige, og så er det liksom bare litt igjen. Så det er sånn, ta tømmerunden da. Ja, den tar du. Ja. Så blir det ikke noen rester. Nei. Orker du? Ja. Så sitter du da, som en sånn svin, som har slurpa i deg hummer. Det verste er at sånn, ja, man orker det. Ja. Jeg skulle bare ønske at dere ikke så det, men åpenbart har jeg lyst på den siste resten her. Ja. Det er spennende, for jeg fikk en sånn åpenbaring her, for vi satt og diskuterte, det var noen komikere som satt og diskuterte sushi. Mm. Og så sier jeg da, uten å tenke meg sånn her, vi begynte å hva folk bestilte. Mm. Så fortalte jeg hva jeg bestilte, og så ble det da enten at jeg bestilte 26 eller 30 biter. Det er mye. Var det sånn at du alene tar 30? Ja, 26. Hvis jeg ikke legg på 26 eller 30. Ja, det, nå sier du 30. Ja, ok, jeg har ikke noen problemer med å smøre meg 30 sushi-biter. Ja. Og det er det sykeste folk hadde hørt. Folk bare, hva faen er det du sier? Det er lenge siden jeg bestiller sushi nå, men jeg ligger på rundt 12 biter, altså. 12-15. Nei, jo, det er en middag. Da er jeg sånn, ja, men du, jeg er fornøyd. 30? Ja, det er ikke noe problem. Men er du, ok, sånn at,
Forskjellen er bare nå, spis, når du har tatt 30, må du gå og legge deg litt etterpå? Nei. Eller er du good? Du er good, ja. Det er jo imponerende. Ja. For det er ofte man kan, jeg kan si, altså jeg kan godt spis 30, men da må jeg gå og legge meg. Nei, det er sånn, når jeg er mett, det er perfekt mett, jeg da. Ja, det er ikke bra. Nei, det er... For det var alle andre, alle var sånn 12, jeg bare hørte anoreksi, 12 biter sushi. Nå kan man spise 12 biter sushi. Det er det dummeste jeg har hørt. Ja, 30, og at du er perfekt mett, for det er mye ris, altså. Ja. Ja, og soya og... For det er ikke noe sashimi der. Nei, det er ikke noen grønnsaker der. Det er fritert kylling. Ja, det er de der friterte bitene. Ja. Mm, godsakene. Ja, faen, det irriterer meg også, altså. Når jeg bestiller sushi ved Maren, så har jeg jo mest. Altså jeg har lyst på at det skal være flest av de friterte der. Og så må jeg late som, ja, ta den med laks, det er god. Tenk ikke så mange av de friterte, det er ikke så, det er litt sånn snacks bare. Martha har bestilt sushi før, og så har han vært sånn, ja, ser på meg og spør sånn, ja, det får bli familiepakka da. Ja. Det er ikke bra, vet du. Men nå har jeg har meldt meg inn i treningssenter nå. Har du det? Hvor da? Fresh fitness bort på Magler. Men trener du alene da? Ja. Ja, for det får ikke jeg. Jeg går på gruppetimer, jeg. Jeg har ikke vært der enda. Når meldte du deg inn? For en uke siden. Uke siden, ja. Og du har enda ikke vært? Nei, men jeg har jo ligget for døden med den øyekatarren. Ja, sant det, sant det. Ja. Ja, fordi du klarer. Ja, men ikke sant, fordi du, for deg tipper jeg det her er lett. Du har jo vært toppidrettsutøver. Ja. Så i deg så ligger du jo en treningsperson. Ja. Så du vet hva du skal gjøre når du går inn der. Mm. Ja, jeg må på de gruppetimene. Ja. Hvis ikke så får jeg det ikke til. Er du på gruppetimer altså? Masse. Ja, du er det? Ja, men det hjelper ikke. Ok, så du trener mye? Jeg har hatt en slapp periode nå, men 3 ganger i uka så er jeg på sånn spinning eller hit circuit. Er du på hit circuit? Ja, for faen, med bare masse damer. Det er helt jævlig. Kan jeg være så snill å komme og se på det en gang? Vær så snill å komme og se på. Fy faen, skal jeg fortelle deg nå. Det er det jævligste jeg har vært med på. Jeg var på Hit Circuit nå på mandag. Ok, for dere som hører på noe som ikke vet hva Hit Circuit er. Sirkeltrening, som var i 45 minutter, med en løpestasjon. Denne her, jeg skal fortelle noe, fordi jeg gikk på noe ordentlig tjukk. Jeg har lyst til å dra ned på satsen nå for å fortelle at det var ikke fordi jeg er i dårlig form at jeg måtte dra. Nei. Jeg spøy sist jeg var der nå. Okay. Atomspøy på treningssenteret. Hvor rakk du søppelbøtta der? Dass pluss vegg. Dass pluss vegg, ja. Ja, du vet den, når du kaster. Ja. Når du spyrer så kaster du ut av munnen. Ja. Så du treffer, vrrt, og så er siste delen nede i dass. Mm. Den treffer jeg. Okay. Men da er det løpestasjon, og så på noen kettlebells, og så er det boksing. Og så er det ned på noen kettlebells igjen, og så er det sånn sled push. Har du vært borte der? Ja, jeg vet hva det er, ja. Som er faen satans jævlig maskin. Ja. Legg på 50 kilo der, så skal du løpe med det foran deg, og så skal du hoppe på sånn boks. Ja, aldri i mitt liv har jeg trodd at jeg er en... aldri har jeg trodd at det faktisk er fysisk mulig å hoppe på boks, og så falle. Det har jeg klart å gjøre. Ja, absolutt. Og det er det flaueste, fordi en sånn stor, myk boks, hvis du hopper på den og kommer for langt fram, så går skli boksen, så du detter opp på boksen igjen og spretter av. Ja. Som en tegneserie. Mm. Mest ydmykende jeg har vært med på. Ja. Og da ser alle på deg, hva er det han feit? Ja, ikke sant? Igjen er vi oppe. Det selvfølgelig måtte være han lubbende. Så bare sånn, ja, men det har jo skjedd med hunden som veier 40 kilo også. Ja. Det er jo bare at jeg landet feil. Det er ikke noe med det lubbende å gjøre. Jeg var der nå på mandag, kommer inn på senteret, så er jeg sånn, faen, ok, jeg er litt kvalm, men det er sikkert bare fordi jeg kastet meg en banan og en yoghurt rett før, og kanskje litt fort da. Mm. Ok, start litt rolig, løper, blir kvalm og kvalmere, jeg er sånn, ja, faen, ok, men så har jeg det i meg, og hvis jeg blir sliten, så har jeg veldig lyst til å gi meg. Mm. Så jeg tenker at dette er bare den der siden av meg som har lyst til å gi meg. Så jeg pusher gjennom, kommer til boksestasjonen, og så tror jeg at jeg må rape. Nei. Så jeg gjør sånn, og så kommer det en suser og jeg får lukka munnen, men det, du vet, du klarer ikke, jeg rakk ikke å lukke hele munnen, så det kommer en sånn stråle og treffer den bokseputa. Dette er det tomme, dette har jeg ikke fortalt noen, men jeg har jo på boksehandsker, så jeg skjønner at jeg får jo ikke tatt
nå er det spy på den puta. Ja. Så det jeg gjør da, er at jeg måker fjeset for å ta det med håret. Men jeg måtte fjerne det, og det var så høyt oppe. Jeg fikk panikk, så jeg måkte hodet inn i den, for å bare se, og det var bort! Og blir helt satt ut av det, tar av meg handskene, løper på do, atomspyr på dass, bare bla bla, overalt. Og så er det jo sånn at med en gang du har spydd, så føler du deg automatisk mye bedre. Ja. Så jeg går tilbake igjen. Nei, Martin. Og da har jo allerede hun som har den timen blitt litt sånn, du, går det bra? Så er jeg tommel opp, jeg skal betale i vann. Jeg legger meg ned med en kettlebell for å begynne å ta noe helvetes greier. Kommer over på den der sledpushen igjen. Skjønner du faen, jeg må spy igjen. Hopper av sledpushen, og da går jeg forbi hun. Du har spydt på? Ja, hun dama som jeg har spydt på. Jeg går forbi hun, og jeg, hva er det som går det bra? Klarer ikke, for jeg har spynet på vei opp. Så jeg klarer bare å si sånn, det var veldig bra, jeg må hjem! Løper ut. Jeg har ikke vært der siden. Det er faen meg skammelig oppførsel. Du har spydt på en person. Ja. Så tenker du, jeg skal tilbake til rommet. Jeg spør ikke på den, jeg spør ikke på puta. Ja, men hun har stått og holdt den puta. Hun har sett den der Nei, det er sånne puter som henger i taket. Ja, det er ingen som holder den. Og jeg trodde hun sto og holdt. Det har vært mye verre, hun holder den. Plutselig måker jeg fjeset inn i den. Jeg trodde du gjorde det. Jeg trodde hun sto og holdt puta. Ja, det var øde på nikkende mennesker. Ja, ja. Å, fy faen. Ok, da er det litt mer forståelig, for jeg trodde at du, ja, for jeg trodde det var en dame som holdt boksing, eller puter, og at hun... Ja, det var mye verre. Og hun liksom tar imot spyet med ditt. Og bare, oi, helvete! Ja. Nei, Ole! Neida, jeg skal tilbake igjen i dag. Ja. Nå etter det her. Er det samme time? Mhm. Ok. Det er nesten som du må be om ordet før timen, da. Ja, det er det, folkens. Jeg vet det var litt oppstyr siste jeg var her. Jeg ble matforgiftet. Ja. Så akkurat den puta der ville jeg unngått. Ja. For det er ofte de samme folka som drar på de teamene. Det er helt spinnvilt, men det er et gruppeteamemiljø i Oslo, eller Norge da, kan jeg bare snakke for Oslo. Mm. Og det også synes jeg er litt irriterende. Ja. For når jeg kommer ned på den gruppeteamen, så er det såpass svårt for meg, at jeg vil helst bare være i mitt eget skallen, få beskjed om hva jeg skal gjøre og gjøre det. Mens når du kommer inn på sats og sånn, har jeg ofte på headset musikk, og så ser jeg at de i kassa, det er sånn igjen 19 år gamle mennesker som står der, halla! Og så må jeg ta ut det headsetet, halla! Og så kan de si, sist jeg var der nå, så er det lenge siden jeg har sett deg. Jeg har ikke snakket med deg. Ikke se på meg. Jeg har ikke snakket med deg før. Jeg har vært på Sagene, trent der. Ja, deilig å ha deg tilbake igjen. Hva? Ok, ut da. Var det bra i dag, eller? Fuck off. Fuck off. Jeg vil ikke det. Jeg blir ekte provosert av det. Og så kommer jeg inn, så møter jeg folk jeg har trent med. Jeg har ikke trent med dem. Jeg er på samme sirkeltrening. Og så kommer jeg inn der. Kommer de bort? Ja, faen, skal du ha tyngre vekt i dag, eller? La meg. Fy faen. Ja, fuck off. Men... Det er jo kun, altså de gjør ikke det med alle kunder. Jo. Nei. Du, fuck off. Nei, men de gjør ikke det. Jo. Nei, hver person som kommer inn i den døra. De står der og sier hei jo, til alle. Du sier ikke sånn her, var det bra i dag eller godt å ha deg tilbake? Nei, det har ikke noe med at mitt fjes er ute på VG med pikkbilder og alt mulig. Det er klart at det er fordi du står og sier at du viser pikken din på VG. Det er sånn det miljøet er. For du sitter og horer deg ut på Harmer Ekseth. Det er klart det er derfor. Det er sånn det miljøet er. De er klin gjerne. Ja, har du vært i å trene masse på sats for det, ja? Ikke på gruppetimene? Jo, jeg har vært masse gruppetimer. Hva? Løgn. Jo, jeg er på Colosseum-sats. Du bodde på Bokstaden. Hva slags gruppetimer var du på? Da var jeg på løpetimer og på sånn der... Ja, på løpetimer. Hva kjeft da, du sa ikke at du var på spinning. Passe gøy, eller? Ja. For det er circuit-trening. Det er det gutta dere har. Jeg var løpetimer og sånn der TRX. Hvorfor da? TRX. TRX? TRX. Hva er det for da? Det er de der kablene, taua som henger fra taket. Så det blir sånn... Hæ? Har du ikke, du vet hva TRX er? Nei. Du vet de greiene som henger i taket, de gule taua,
så er det sånn håndtak nederst. Så driver du og trener mage og... Jeg har faktisk ikke sett noe tau. Nei, ok. Nei, da kan jeg ikke hjelpe deg. Nei, da driter vi det. Ja, driter vi det. Folk, det er sånn core stabilization. Stabilization, ja. Riktig. Mm. Men jeg må også bare si noe da, at etter, jeg dro hjem etter trening, og har ligget 24 timer og spydd, det var en periode, du vet når du har ikke mer, ja. Men du har fortsatt den der... Ja. Som du ikke kan kontrollere. Og begynner å gråte, begynner å renne tårer. Ja. Jeg tror jeg lå i 3-4 timer på natta, alene på kablene på dass, med en bøtte på skrå, lå i fosterstilling, og ikke på siden, for de smarne kom inn som så en fleske. Så. Ligger der. Da tenkte jeg, for det kjennes som jeg skulle svime av, for man presser så mye blod opp i huet. Hvis jeg svimer av nå, og dør, så er det helt greit. Da er det helt greit. Hvis jeg dør nå, null problem. Tror du det er for at du hadde akkurat opplevd det største øyeblikk i karrieren med å være på Harma Hegseth? At du liksom var fornøyd? Nå har jeg pika. Nå har du pika. Jeg har vært hos Harma Hegseth. Ja. Jeg kan dø nå. Ja. Det tok helt fint. Nå har du funnet ut hva som gjorde at du var matforgifta? Jeg har ingen anelse. Nei. Jeg vet ikke om det var... Jeg har blitt matforgifta 2 ganger før. Mm. Begge gangene når jeg skulle reise hjem på fly. Mm. Selvfølgelig. Helt jævlig. Mm. Det kjentes ganske likt ut nå. Men ja. Det kan ha vært noe sånn der. Hva heter det? Norovirus? Nei, norovirus er det ikke. Det er noe sånn drittvirus som gjør at du spyrer 24 timer. Ja, ja, det kan ha vært det. Mm. Det men Fann så nedre der, altså. Ja, men på fly er det enda verre. Ja. For da liksom, kan du reise der. Ja, jeg ble siste runden når jeg ble matfiktet var i Paris. Det er det tristeste. Jeg og Maren skulle dra ned dit for å feire nyttårsaften. Mm. Maren har fiksa noen jævlig fete billetter til oss til badeland på nyttårsaften. Det bare høres ikke, er du ikke enig? Høres ikke det helt rått ut? Jo. Ta seg et glass champagne ned sklia, ja. Ligge litt i boblebadet, være da en hel natt på badeland. Åja, hele natta på badeland? Altså, festen begynner 12. Åja. Ja, så vi drar i nyåret i Paris på badeland. Hadde jeg gått i Paris, hadde jeg elsket det. Men det gjør jeg ikke. Jo, men de har sånne kule drakter. Ok, ja. Du kan, vet du, det er det tjukkeste du kan gjøre, ha t-skjorte mens man bader. Ja. Men da kom vi kom til det badelandet, og da er vi der sånn 11:45, setter oss i boblebad, og klokka 11:55, så hører vi en bjelle, så begynner folk å reise seg opp. What's happening? No, they're closing. What? No, they're closing the water. When they're closing the water? No, you can't swim anymore. Well, okay, but they said that the party's starting. Yeah, the party's starting, but you can't swim. Så, og det stod på fransk, den der billetten. Så det som er greia er at nå skal vi bare feire nyttårsaften på badeland, altså inne ved et basseng. Fy faen. Med masse 18-åringer, og så tar du fram bardisken. Det du kan få da er vodka appelsinus, eller vodka eplejus. Det er de to tingene du kan velge mellom. Og det lukter klor, alle er litt våte. Så vi sier, fuck det greiene her, dette er det tristeste jeg har vært med på. Og du går bare rundt og hører på kjempehøy tekno. Uh-huh. Vi drar hjem igjen, spiser noe på veien hjem, blir matforgifta. Uh-huh. Dagen etter drar hjem, bæsjer på meg på flyet, spyr, driter, har det helt jævlig. Sånn startet jeg 2023. Fy faen. Ja. Tristeste jeg har vært med på. Ja, det er nitrist. Ja, ja, det er faen meg tristeste nyttårsaften jeg har hørt om, ass. Det er ordentlig. Etter det, nyttårsaften fra meg nå, uansett hva jeg gjør, blir bedre. Ja. Det er ikke sånn knallstart på nyttårsforsettet det. Ligger og bæsjer på seg. Nå skal jeg gripe det nye året. Og så på fly. Ja. Alle hører og lukter, og så må du inn på den lille dona. Ja. Nei. Nei, fortell deg som førstemann da. Det var, nå hørtes du inspirert ut. Ja, ja. Skal vi hente litt med kaffe, eller? Ja, la oss gjøre det. Ja. Går opptaket fortsatt? Ja. Da har Espen gått for å hente litt kaffe. Jeg sitter igjen i studio og reflekterer. Jeg synes praten så langt har gått fint. Det er litt vanskelig å prate med Espen i dag, for det renner av øynene hans.
Og da tenker du kanskje tårer. Ikke tårer, nei. Det renner en slags væske jeg ikke har sett maken til. Han har på briller. Der er han tilbake. Hei, Espen. Var jeg holdt publikummet ditt med selskap mens du var hentet kaffe? Du må se om du kommer løpende når en podcast er leiret. Nei, sladra han. Snitch. Faen. Jeg bare holdt, tok sånn helt nedpå, rolig, og reflekterte rundt praten så langt. Jeg gikk ikke å klippe det. Nei, men da stoler jeg blind på, deg, da. Det er klart jeg gjør det. Om ikke sa Mongo 17 ganger på lufta. Alene i et rom. Ja, for du har stelt seg et eller helvete på NRK. Jeg har sett i første episoden, førstemann ligger i spilleren nå. Gå og se på det. Har du sett? Jeg har sett de to første episodene. Jeg synes det var gøy, ja. Ja. Du sitter med armene i kors og har mistet all form for energi. Nei, du Martin, det var jævlig gøy å se, se deg i programlederrollen for første gang, sånn på den måten her. Og faen for en original og kul idé, og masse kule, faen så morsomme leker da. Og liksom sånn, faen. Du er støkk, ass! Wow! Ja, ja, ja. Nei, førstemann, ja. Det ble jo et helvete. Skal jeg forklare hva det er? Førstemann er et konsept hvor jeg er invitert da. Hvor mange nære venner? Sju? Nei, seks er de. Seks, ja. Seks, ja. Seks nære venner. Takk for invitasjonen. Mm. Ja. Seks nære venner. For å være med på det de tror er et vanlig reality-program, hvor man skal konkurrere i å være først. Men kan jeg bare spørre om til før du går videre. Er det nære venner? Alle venner? Ja, altså... Var alle i bryllupet ditt? Nei. Det er... noen av dem er nære venner, og noen er bransjenære venner. Men ville lett sagt venner på alle, ja. Ja. Uten problem. Ja. Men det høres jo finere ut med nære venner da. Ja. Det de ikke har visst. Takk skal du ha, Espen. Og kom til spill. Det er alt salget. Snakk om å fuck up loan. Det de ikke har visst er at det er ikke en reality, men en 7 dagers lang bootcamp for psykisk helse. Så jeg prøvde å gjøre at de ikke går på veggen. Ja, for det vet jeg. Og da har du... Det er laget intro hvor du har da undersøkt mental helse og stress, og så er det da sinnemestring, stressmestring og de forskjellige tingene. Ja, ja. Mestringsfølelse, zen, alt mulig dritt. Basert på en artikkel fra KK, Kvinner og klær. Var det de 6 månedene med research der? Ja, vi har faktisk tatt utrolig mye kunnskap fra KK, altså. Ja. Den lista og tips og triks. Og så noe som irriterer meg, er det med i første... Jo, denne stressmakkeren har vi prøvd å komme i kontakt med. Ja. De nekter, ja. Og det irriterer meg så mye. Ja. De har jo gått ut og sagt at det å jobbe på makkeren, det er det beste du kan gjøre for å lære å håndtere stress. Nektet å prate med oss. Men jeg skjønner ikke hvorfor det. For dere kanskje var redd for å bli gjort narr av da. Ja, de skrev at vi tar greiene på dønn alvor. Men du, la oss være ærlig. Det var jo det du skulle. Ja, det var det jeg skulle. Ja. Det var det. En god avgjørelse av McDonald's. Ja, det var nok riktig, ja. Ja, ja det var det nok. Absolutt. Men vi har... både og. For jeg har... jeg føler ikke at noen av de menneskene som vi har brukt til your research, at de kommer dårlig ut av det. Nei, men det er veldig... Jeg må jo si at når du sitter og ser på videre Øystein Pettersen, så er det ikke det, wow, så motiverende han er. Det er med at du sitter og håner han. At han ser ut og bare, hva faen, tenk om det hadde vært snø her nå? Det hadde vært slitsomt. Jo, men litt av stikk også må gå til, for det er jo helt, altså jeg har blitt, vi har jo på ekte gjort masse research for å finne coacher og sånne ting. Ja. Og det er helt spinnvilt hvor mange mennesker i Norge som er coacher nå. Ja, ja, ja. Det er helt, helt sjukt. Altså det er et landskap av mennesker som ikke har noen form for utdanning. Så, og egentlig ikke noe med mental trening å gjøre i så dybdeform, som er ute og casher inn på mennesker, altså. Og når det er kurs og foredrag og sånne ting. For det er jo, folk har behov for det, da. For det er jo,
Det er på alle filmer skal ha en gruppecoach. Ja. Det er faen ikke måte på hvor mye coach det skal være. Det er masse av det. Mm. Og da... vi har brukt ganske mye mer enn det som har kommet med i serien, ja. Men jeg har altså gjort noen helt vanvittige intervjuer altså, med mennesker. Og du har snakket med folk? Ja, masse. Jeg har jo vært ute og møtt folk. Og har du det? Ja, ja, ja. Jeg er ikke med på de to første episoderne. Nei, det kommer jo, var det 8 episoder. Ja. Så det drar seg til da. Jeg er ute og møter mennesker og sånne ting. Ja, er du det? Ok, ja, ja. Det gleder jeg meg til. Jeg kan fortelle deg en jeg gjorde som ikke har kommet med. Og da må jeg bare holde personen anonym. Hvis ikke så havner jeg i trøbbel. For dette er en person som sa, dette nekter jeg å være med på. Ok. Etter det jeg gjorde. Ok. Men det er da vi skulle møte en coach, og alle disse gjennomgående for alle coacher, det er at de er veldig opptatt av at de skal hjelpe deg å håndtere stress og sinne, og eller en sånn bare håndtere uvante situasjoner når du ikke er helt forberedt. Så vi kontaktet en sånn type coach, og så ville jeg intervjue da den personen, men for å være sikker på at denne personen faktisk kan stoles på å håndtere stress, så ville jeg utsette personen for noe stressende. Så midt under intervjuet så valgte jeg å tisse på meg. Fy faen. Fy faen. For å se, håndterer du det her, eller kommer du til å kaste deg av ballen? Å, for faen, Martin. Og jeg drakk kanskje 7 liter vann før det intervjuet, og jeg holdt ekte på å sprenge blæra. Sitter og snakker, og så begynner jeg bare å tisse. Det tar noen sekunder før personen ser at, faen, det renner mengder urin ut av buksa på den gutten her nå. Og så sier personen bare, ja, der er du god. Det var sånn. Ja. Hvis det her kommer ut, hvem det er, så faen var slitet, altså. Kan jeg få gjette? Du kan gjette, så kan vi pipe det ut, ja. Ok. Riktig. Pipe og pipe ut, da. Ja, det var, fy faen, om man pipe ut, pipe ut, ja. Det er helt riktig, ja. Ja, ja. Ja. Men han sa, han ble ikke så stresset. Han syntes mest synd på meg, for han trodde at han hadde et illebefinnende. Oh, ja. Og så skjønte han ikke hvorfor ingen andre i redaksjonen hoppet inn. Så han tenkte bare, det er vel han en fyr som tisser på seg da. Fy faen. Ja. Nå har jeg lyst til å si... Nei, det kan jeg ikke si, for da skjønner jeg. Ja, ok. Ja. Nei, ja. Okay, ja. De har også tatt... Men han, eller hen, syntes at dette var gøy. Dagen etter så ringte hen og sa at dere våger. Ok. For han fått litt tid til å reflektere. Ja, riktig, ja. Hen hadde fått litt tid til å reflektere. Helt riktig. Ja. Han skjønte at dette er ikke noe hen ønsker å være med på. Nei. Og så har jeg pratet med en isbadingsekspert, ja, som er noe av det mest fascinerende mennesket jeg har møtt. Som, og han ligger det... Nå husker jeg ikke hva han heter, men hvis du søker på... Det anbefaler alle å gjøre, altså, for det er det sykeste jeg har vært med på. Vi satt inne i en sånn varmestamp som man er bærbar, som man kan ha med rundt da. Og hadde isbadet, vi lagde høl i isen i fjor vinter, og så begynte vi å prate inne i det teltet der om hva isbading gjør med deg mentalt, for å kunne ha med i programmet da, for å få en sånn zen-opplevelse. Og så kom vi inn på at han skal bli frysende når han dør. For han skal klones. Og så viser det seg at både moren og bestefaren hans er frysende. Ok, så han er psyko da? Altså det er visst noen forskning på det her, men her det rakner, det er at, for det ligger en artikkel på NRK, hvis du søker og sånn... frysende bestefar i USA, så ja, finner du sikkert den. Det er en liten sånn videosnutt med han da, okay, på moren, hvor de har frysende bestefaren i en eller annen ranch i USA, som, for det er jo forskjellig pakkepris på disse fryserne, ja, og det koster dritmye. Ja, åpenbart, ja. Så de har tatt den billigste, og da intervjuer de han der fyren som driver den ranchen, og han har lagt business på at han lar turister komme inn og se på det like. Og så intervjuer han etterpå, og så sier han rett ut sånn, ja, det er noen dager det ble litt varmt i den fryseren. For han går en gang innom i uka, så går han og fyller på nye fryselementer. Og så ser du at han åpner og lukker og åpner og lukker, og er helt ærlig på, ja, det ble litt varmt noen ganger. Det ordner seg.
Tenk meg, du sa han der bestfaren, han blir jo tint opp med hjerneskada. Om da! Når det kommer noe aliens så får livet han... Det kommer ikke til å gå bra i det hele tatt. Nei. Fan, stakkars mann, men han skal også fryses ned da. Ja. Han intervjuet der. For å koste på seg litt dyrere pakke da. Ja, det håper jeg da virkelig altså. Ja, Jesus. Ja. Men det er i hvert fall førstemann da. Et slags eksperiment. Mm. Men det er jo tydelig at det blir litt misnøye blant deltakerne etter hvert. Å fy faen, ja. Fordi jeg snakket med vår felles venn Ole So på telefonen på vei hit. Ja. Så spør han hva jeg skal, så sier jeg spiller en podcast med Martin Lepperød. Mm-hmm. Og da sier han, jeg har en beskjed du kan gi til Martin. Mm. Det er at han kan suge seg selv. Og at han kan skyte seg selv for det første vanngreiene. Er han fortsatt sur, eller? Hva som skjer? Ja, det tydeligste har gjort inntrykk på han i hvert fall. Nei, jeg ringer han. Ja, ringer han. For det gidder jeg ikke. Så, nå har vi blitt venner igjen. Nei, fuck off. Han må legge, han ser hva det er. Fuck off. Vet du hvordan skulle det? Nei. Første mann til å skyte seg selv i trynet. Er du fortsatt gretten, eller? Ja, det er jo nå grettene begynner. Det er jo nå det går på TV. Er det nå det begynner? Ja, selvfølgelig. Det er nå det går på TV. Hva faen var det jeg hadde med på gården da? Hva sa du? Hva var det jeg hadde med på gården da, hvis det er nå gretten begynner? Ja, det var gretten da også. Men nå har jo det grettenheten vært i dvale, sant? Ja, men har du sett programmet da? Nei, selvfølgelig har vi ikke. Nei, du, ikke våg å prate med meg før du har sett programmet. Du, ja. Det er så fint. Ole, jeg har sett på det. Du kommer jævlig dårlig ut av det. Hold kjeft. Ja. Jeg fikk beskjed om at Espen her kom med beskjed om at jeg kunne suge meg selv. Det finner jeg meg ikke i. Nei, ok. Hva mener du er en passende melding? Nei, takk for at du tok meg med på det nyskapende programmet ditt. Ja, ok. Jeg tror vi kan avslutte forhandlingene nå. Vi er såpass langt unna hverandre. Du, nå var det sånn at jeg ble med på Rosen for at det skulle være våpenhvile mellom oss. Ja, og det er sant. Og det var du. Og det var kult. Ja, det virker ikke ut som du respekterer spillereglene her. Jeg har ikke angrepet på noe. Jeg bare sier at du kan skyte deg. Hadde jeg skutt deg, så hadde jeg vært i strid med våpenbilen. La meg spørre et spørsmål. Ole? Ja? Var det best å folde på hytta, eller Martin på gård? Åh, 100% folde. 100% folde. Folde var aldri noen sånn karakter. Det var ikke noe... Det var ingen... Åh, hvor er Martin? Og, nei, nå skal jeg ikke spoile for mye av denne jævla serien, men det er bare... Det er noe sånn eventyr-barnetv-greier som bare sånn, nei, folde hva? Dette er leken, dette er det som skjer. Ja, nei, greit til neste gang når du skal være med på sesong 2. Hvor mange roast må du være på? Hvor mange roast må jeg være med på for å få deg med på et nytt program? shit, nei. Det er så mange roast, da skal ikke vi ha, liksom. Bare... Nei, ok. Men jeg delte Rolsten og gjorde alt for deg. Jeg forventer å se at du deler at dette programmet er ute i løpet av kvelden. Du må be liksom denne Zoom-avdelingen sende meg et eller annet klipp som ikke gjør vondt i magen. Det skal jeg dele. Da sender jeg deg den når vi synger den førstemannssangen. Ja. Hvis du husker den. Ja. Du, hva er dere på podden nå? Er dette i podden, eller? Ja. Og dette blir tatt opp, ja. Ja. Men Ole, før du legger på, jeg har et spørsmål til deg. Ja. Det var en mann som hadde 16 kuer, alle døde bortsett fra 9. Hva er han på? Nei, Ole! Åh, fy faen! Fordi
for de som hører på, så er det et spørsmål i episode 1 eller noe. Faen, Ole! Hvor det er quiz. Og du sier da, spørsmålet er hvor en bonde har 16 kuer, alle bortsett fra 9 dør. Hvor mange har han? Ja. Alle svarer 9, bortsett fra Ole, han svarer 8. Og det som er så gøy der er fallet. Han har kjefta så mye på de andre for at de ikke skjønner matematikk. Ja. Altså, er det der du ryker? Ja. Nei, uffa veien. Nei, jeg er glad i Ole. Det var fint å ha med. Av alle mennesker så var det han som trengte det mest. Ja, for det er jo det du dedikerer hele episode 2 til. Ja, det er flere episoder som er dedikert til Ole, ja. Ja, det er han vi jobber mest med. Ja. Det så jævlig, det høres så jævlig gøy. Jeg var nede på, latter på torsdag. Mm-hmm. Skal gjøre film og jobbe i rommet sammen med Ole. Mm-hmm. Og så er Kristian Mikkelsen der, for han har spilt. Han har gjort BMI på hovedscenen. Ja. Og så sitter de og prater for seg. Skal du dele det der førstepankreien, eller? Og Kristian er sånn, jeg har ikke noe lyst til det. Nei, fy faen. Og Ole er sånn, nei, da gjør ikke jeg det. Nei, det er helt sinnssykt. Hva for noe jævler? Nei, det er helt spinnvild for meg. Altså, jeg skjønner at dette programmet var hardt å være med på, men det virker som jeg har tatt igjennom et traume. Vet du hva? Jeg skal være helt ærlig, så forstår jeg dem litt av altså. Ja, det var beinhardt å være med på. Å være på en gård en hel uke med meg på den måten jeg var, og så får du aldri vite hva det er. Nei. Det er det de kjemper mest med. De skjønner jo at det er en eller annen off her. Og du lyver om at de skal få 50.000. Ja. Og det hjalp ikke når det var kaos på gården siste dagen, og de er så slitne som de er. Og så må jeg fortelle dem, jeg bare kødda. Du har ikke vært med på Førstemann, du har vært med på program om mental helse. Jeg har i et halvt år jobbet for at du ikke skal gå på veggen. Nei, jeg ser den. Jeg ser den. Så det er jo veldig fint å ha lagd et program hvor når jeg møter deltakerne, så prater vi ikke om at vi har gjort det. Det er liksom sånn, det er tissen din. Ja, rett og slett, det blir ikke nevnt. Ja, nei, det blir ikke nevnt. Jeg tror det er Henrik Farli og Nora Svenningsen. De to har delt at dette programmet har premiere. Ja, ingen andre. Ingen andre. To av seks, så fornøyd. Din aller beste venn, og hun som er på reality for første gang. Faen er det jeg har gjort for deg? Det er faen meg gøy. Ah, Jesus. Men, nei, får man laget sesong to av det der? Okay. Ikke akkurat det. Nei. Men det er noen ideer i boksen. Ok. Ja. Jeg vet ikke om jeg orker, eller om vennskapene tåler en sånn runde til. Nei. Nei, jeg gjorde jo, som jeg skjønte, det gikk jo litt fort i svingene noen ganger. Var du på den overraskelsesbursdagen til Ole? Nei. Nei. Jeg arrangerte jo en svær overraskelse. Ja, det var på nye her. Ja. Jeg hadde første middag hjemme hos meg med Morten Ramm og Lars Berrum og Fladseth og litt forskjellige folk. Mm. Hvor jeg skulle ha overraskelsesbursdag for Ole. Ja. Et halvt år før han hadde bursdag. Mm. Så jeg inviterte de sånn, dette er jo en ekte overraskelse. Mm. Og så inviterte jeg bare alle som vil komme opp på nye. Jeg var invitert da. Jeg var invitert. Du var invitert, ja. Ja. Bra. Og så ble jo Ole glad, men han var jo sånn, dette er litt teit, liksom. Du vet hvordan Ole er. Ja. Men han ble glad. Siste dagen så måtte jeg fortelle han at det var kun for programmet mitt. Jeg har filmet alt. Skjult kamera. Gjorde du det? Ja. Fy faen, rasser. Ja. Altså, jeg glemte å si fra til Lars og Fladseth og Morten og folk. Så et halvt år etterpå så måtte jeg ringe og si, du, forresten, den bursdagen hjemme hos meg, du ble filmet hele tiden. Ja, det var ikke helt bra. Du, altså, du er syk, jo. Ja, du er syk, syk mann. Ja, ja, ja. Ja. Altså, det er faen meg bra at du er morsom og en hyggelig fyr. For ellers hadde du vært ute av bransjen etter programmet. Ja, får satse på at seertallene blir greie, da. Jeg kjenner å lage det programmet her, og så flopper det, altså. Ja. Ja. Har du fått noen indikasjoner, da? Ikke bra. Det er ingen som deler. Det er ingen som deler.
Ingen deler det. Ingen deler det, men det blir folk som ser. For jeg tenker sånn, det skal være ganske... Det er enten så er det et, har du hatt en jævlig opplevelse, eller skal du være ganske sånn etablert fyr da, for at du ikke vil få noen anerkjennelse for å være på TV. Og liksom folk bare får noe bless, liksom, faen, det er han på TV. Nei, de gutta trengte jo ikke det. Nei. Nei. Ja. Nei, så Nora delte jo da. Ja. Første reality-program hun er med på. Hun gjorde en veldig god figur også. Ja. Nei, men det er bra det. Jeg må komme meg og gårde, Espen. Ja. Nå setter du stek her. Har ikke dere snakket om noe. Takk så jævlig for at du kom. Det var hyggelig. Kos deg på gruppetime. Går det sånn bra med deg generelt i livet? Ja, det går bra. Bortsett fra øynene, så har jeg det. Jeg kan ikke klage seg på så mye, altså. Nei, vi skal stå sammen i kveld, eller? Vi skal det. Hvis jeg kommer meg dit. Du vet at det er lov å si at du har øyekatar inni hodet? På hjernen, og si sånn, jeg kan ikke stå i kveld. Ja, det tror jeg det blir en liten melding til godeste, ja. Om det. Ja. Problemet mitt er at jeg må bli frisk til fredag. Hva skjer på fredag? For da skal jeg til Bodø med Bård Tufte, Martha og Leivestad og Jonas Bergland. Ja, men da sender du melding nå, og så sier du jeg har øyekantar inni hjernen min, jeg må bli hjemme. Ja. Og så drypper du de øya, og så blir du frisk til fredag. Ja, god idé. Da sier vi det sånn. Du trenger hvile. Ja, du er jo, selv utenfor programmet, passer du på at ikke folk går på veggen. Dette er bare meg som prøver å smiske med deg, så du kan være med på sesong 2. Se, jeg er ikke så gæren. Jeg er snill, jeg. Ta en telefon til Ole, jeg spør hvordan han opplevde. Ikke snakk med Ole. Snakk med Henrik. Snakk med Nora. Ok, ha det bra. Takk for at dere lytter, og Gud være med dere. Gud være med.